Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Som det står i titelen, jeg skal spås. Jeg og Ole Hanne skal egentlig spås. Og hun ville ha noen fjes hun kunne spå. Så da meldte jeg meg frivillig, så fikk jeg lov til å filme til min egen kanal. Så det er det som skjer i dag. Det er helt ned bak i brygget, så vi får oss en god dagstur. Det går bedre med foten. Det kommer og går litt. Jeg har jævlig vondt i ankeren, kjennes nesten ut som det er for stua. Jævlig treningen, altså. Er det jeg driver med? Så er Markus med som moral support. Ja, jeg bare er med. Ja. Men jeg har jo blitt spått før, og jeg sier til begge to at det er bare å glede seg. Men han spurte ikke om det eneste jeg hadde spurt om, og det var om kjærlighetslivet mitt. Men jeg har ikke noe kjærlighetsliv. Vi fikk valget om å velge mellom søvn, velvære og pleie, et eller annet. Mennesker og miljø, den tok jeg. Jeg skal spørre om en serie om jeg får en future husband. Barn. Ja, hyggelig med tvillinger da. Ja. Først må jeg få meg en mann som liker meg. Cola? Nei, vann. Jeg skal drikke vann, jeg vet det. Hei, og velkommen til Mindset med Nina Kristine. I dag har jeg en spennende gjest hos meg. Jeg kjenner ikke henne så godt. Men det er veldig mange av dere som har sett henne på YouTube. Ja, det er så koselig å være her. Du, det er så koselig at du ville komme. Jeg har ikke gjort så mye research heller, fordi jeg ville på en måte at du skulle være et blant ark når du kom til meg. Men det jeg kjenner så inderlig på, det er at du er utrolig sterk. Ja, takk. Ja, og du er virkelig sterk, og den barndommen oppveksten du har hatt, som du sier at det er veldig riktig, den der at du føler at nå kan du få lov til å være litt barn, rett og slett. Kjenner veldig på at du har følt at du måtte være den sterke, du måtte være den som passet på. Men jeg føler så inderlig at du er så sterk, og det er derfor du får til det du får til nå. Det koster litt det du driver med også. Altså jeg tenker av deg selv, ettersom jeg føler at du gir veldig mye av deg selv når du jobber, og at det er veldig mange der ute som du har gjort. Det føler jeg også. Det er veldig mange følgere som kjenner på at de får styrke når de følger med deg. Du gjør så utrolig mer enn det du vet. Føler du liksom også nå at vennene dine er din også familie på en måte? At du knytter deg nå veldig til enkelte venner som du føler at det her er min familie. Du har laget på en måte familien din i voksen alder. Absolutt. Jeg har egentlig en ganske stor familie, men jeg har ikke kontakt med noen av dem nesten. Nei. For meg som har vokst opp i fosterhjem, så er det ikke familie for meg av kjøtt og blod, men av gode relasjoner. De blir familien din, så det er sikkert de du feirer jul og nyttår sammen med. Ja, jeg feirer, nå de siste årene så er jeg feiret med fosterfamilie. Så selv om jeg er 26 år gammel, snart død, så nei, jeg liker å tulle med det. Du, da er jeg allerede i graven hvis du da. Men de tar fornøyelig godt vare på meg, og de ser på meg som familie og sånt da. Men hva er tankene dine nå liksom fremover? Jeg er veldig rastløs, så jeg har veldig lyst til å flytte, helst til USA. Bare gønne på med YouTube, egentlig. Skape en ny vei, gjøre noe litt annerledes. Ja. Dette er det jeg mener med at den styrken du har. Altså nå bruker du kanskje den uroen som du har i deg, som har gjort at du blir litt sånn rotløs på grunn av det som du har vokst opp. Nå bruker du snubbe den på en måte til en styrke da. Ja. At du bruker det bevisst på å komme deg drivende fremover, hele veien. Ja. Bare du husker på å liksom puste litt, lene deg litt tilbake og si at, vet du hva, rose deg selv. Det er ikke noe flink til. Nei, du er ikke det, men jeg føler det sånn. Skal vi ta en pusteøvelse sammen? Nå skal du puste med magen. Kjenne kan godt legge hånda på magen. Det er jo sånn bare. Ja, ja. Før jeg puste ordentlig. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pust ut på 8, 1, 2, 3. Som hun sa da, så hadde hun jo ikke hørt noe om meg tidligere. Så det at hun sa det, at hun føler at jeg hjelper mange, det var jo litt sånn. Men samtidig, altså jeg er så skeptisk til sånne der ting. Og hun sa at jeg bare ikke måtte gi opp, og at jeg hjelper og gjør mye mer enn jeg tror. Og det kan nok stemme, fordi jeg er veldig hard mot meg selv. Jeg får jo masse meldinger fra følgere som forteller meg hvor mye jeg har hjulpet dem, men jeg klarer liksom ikke å ta det helt inn og tenke at
det jeg gjør en bra jobb. Men herregud, for en flott dame, og jeg skjønner at hun gjør den jobben hun gjør. Jeg føler liksom at mye av det hun sa kan hvem som helst si, på en måte. Jeg synes samtidig at det var veldig spennende. Fordi hun vet jo ikke hvem jeg og hun hadde jo ikke gjort noe research. Jeg synes det var veldig gøy, fordi jeg sa det at jeg ønsket å gjøre en dypere episode en gang. Og så gikk hun litt mot meg, så ble hun sånn, oh. Så jeg bare, ok, ja, kommer jeg til å dø om 3 år, liksom. Men det gøy da, at hun vil gjøre det mer. Ja, jeg tror den jo bare gøy. En del 2. Skal vi spise? Jeg sulten. Egon stengt da. Åpner på mandag klokka 7! Nei, jeg må videre. Har du skang? Nei, men jeg skal gå og hente nøkkelen. Nøkkel? Ja, så jeg skal jo passe hunden i morgen. Åh, ja, stemmer det. Ta med hunden hjem til oss da. Ok. Ha det. Åh, det her bestiller jeg hver gang jeg på Olivia. Vi må sitte med 1 meters mellomrom. Hei, Markus. Selv om vi bor sammen. Babyen får ikke sitte sammen med foreldrene sine. Ja, ja. Da var vi gode, Mette. Var det godt med pasta, Markus? Ja, det var bedre enn min. Det var bedre enn din? Ja. Men du kjøper jo bare sånn 2 minutters kokepasta. Det er mye bedre. Jeg har faktisk på Olivias på 4 måneder nå. 5 måneder. Olivias? Olivias! Ja. Flink. Veldig voldsom reaksjon til nå. Du går bare nærmere meg, det en meters mellomrom. Det er så rart du ikke klemmer på vennene dine når du ser dem. Det sånn, hei, hei, ja. Hei, hei. Du har sånn gammelmannsnys, sånn som bestefaren min. Så, til dere som lurer på hvordan det ser ut i Oslo, det pretty tomt da. Oi, her lukta det tiss. Her lukta det urin. Ja, er det deg? Glemte bleia i dag. Nå så har klokka blitt 7, og det cirka sånn 4 timer siden jeg vlogget sist. Og det jeg gjorde etter vi var og spiste pizza, var å dra rett hjem for å redigere ferdig treningsvideoen, og jeg endelig ferdig. Klokka er i hvert fall 7, og jeg så trøtt. Jeg får ikke nappa før jeg skal legge meg i kveld, for hvis jeg napper nå, så det blir jo alt for sent. Men jeg begynner å bli fin igjen i kroppen, jeg har ikke så mye vondt, så jeg håper at jeg kan begynne å trene igjen i morgen. Det sånn her, nå er det 5 dager siden jeg har trent, og jeg føler jeg forfaller. Har vi besøk? Og Johannes passer Fark, som hunden til venninna han. Åh, så koselig å våkne opp med hunden. Hei, lille venn. Se på ørene hans, så søt. Det ser jo ut som du har 2 kleshengere gjennom hodet. Hva var det her jeg gjør nå da? Kom. Nei. Åh, så flink! Skal vi gå tur? Skal vi gå tur? Han hater å gå tur. Åh, han skjelver så. Åh nei, åh, så vondt jeg får. Krøller seg sammen. Marius genser. Ja. Kanskje han kan få en liten godis? Åh, han vil ikke engang ha godteri. Jeg får så vondt av han. Men ja, hei folkens. Jeg tenkte jeg skulle vlogge i dag og i morgen også, fordi det skjedde ikke så veldig mye mer i går. Men det blir en 3-dagers-vlogg, fordi det er jo ikke så mye som skjer hver dag nå for tiden. Så da tenker jeg at jeg slår 3 dager i et kjør, fordi i morgen så skal jeg til Frissa. Treningsvideoen har gått dritbra. Den har jo på 35 000 visninger nå, og det har gått sånn 18 timer. Så det er veldig rekord for min del. Ja, nå har han bæsjet, så nå får du tørke opp. Åh, var det godt å bæsje til verk? Ja, har de gått til bæsje? Se, nå skal onkel Ole tørke opp bæsjen din. For det er her Ole grua seg med å skaffe hunden. Det er bra content jeg kommer med her. Hva er det så bra? Det kommer jo fra inni magen. Det var en liten ert med å slutte. Da er det bra. Så tar vi turer videre. Nå så går vi faktisk her som jeg går når jeg går tur. Til de som lurer, så er det en, hva heter rasen? Det en kinesisk nakenhund med hår. Kinesisk nakenhund med hår. Det derfor han må ha sånn der på, fordi han har ikke så mye pels. Han blir litt kald. Gjør du det? Ja, det er sikkert boblejakke vær lenger nå. Se her så har det vært sånn alien-invasjon. Det ser jo ut som sånn kornsirkel. At det da landet en sånn romskip her. Jamen! Har du vært på tur? Du føler jeg har vært i barnehagen liksom. Eller han. Skal vi se på leilighet? Ja. Det som er greia er at 1. august så skal alle herfra flytte. Eller Markus skulle egentlig ikke flytte. Men så ville han ikke bli boende her helt alene. Så jeg har fått med han på å finne leilighet med meg. Men vi vet ikke hva som skjer helt enda da. Nei, virkelig. Vi får håpe. Leite først og håpe med det. Ja. Vi lager opp mat. Har sovet? Jeg prøvde, men jeg fikk det ikke til. Kan vi lage lasagne? Straka vegen til butikken. Hopp på meg nå, så går vi med en gang. Knevitt.
Ja, så sånn er det. Ha den tilbake. Ok, hva skal vi ha da? Vi må ha kjøttdeig. Rømming. Jeg tror det var den der jeg tok siste gang, men den var ganske god. Du har et hjem. Du bor på andre siden her. What do you want? Jeg vil ta deg inn. Kom. Yeah, kom. Den pusen her har vært i bakgaten i hele dag. Men det er en dame som sier hun kan komme og sjekke den for skip. Det står at de tror det kan være Sissel. Det ligner jo veldig på Sissel. Den er alt for tynn, ser du sånn. Nei, jeg vet ikke, men det var Sissel i 2018. Sissel! Sissel! Hva faen kaller katten for Sissel? Heter du Sissel? Føler seg hjemme i hvert fall, det er bra. Ja, vask deg litt. Nå kan du se om det er gutt eller jente. Ser du det nå? Ikke løft på beina for å komme bytte. Ja. Ok. Ha det bra. Ha det. Hippera, vi fant eier. Mest begå. Men det er det her som er så utrolig viktig med at folk må shippe dyrene sine, for nå fant vi eieren med en gang. Og det er helt nydelig. Ja, det er fantastisk. Og den var 10 år gammel, var i helvete, og heter Sabeltan og er en jente. Jeg heter ikke Sissel, heiligvis. Lenge til jeg har testet fisk der, fisk jeg. I heard you, fisty boy. Jeg har akkurat sett film, den heter Life of a Party, ligger på TV2 Sumo, veldig nydelig, likte den godt. God morgen, folkens. Klokka er 9, og jeg skal straks til frissa. Han har sittet her og sminket meg litt, og spist litt frokost. Det som er problemet med meg er at jeg blir aldri sulten på morgenen, og med tanke på disse nye reglene og sånt, så kan jeg ikke ha med meg mat og sånne ting til frisøren, så jeg må liksom spise meg mett her før jeg drar, men jeg vet at jeg kommer til å bli sulten. Jeg skulle egentlig ønske at dere var her nå og kunne hjelpe meg litt, men jeg er veldig usikker på den genseren her, fordi jeg liker den, men det er liksom... Og det er jo litt irriterende at dette skjer. Og så vet jeg ikke om... Er det verdt det da? Ikke at jeg sitter sånn her, er hos frisøren liksom, men dere skjønner med det. Da er jeg ferdig, og jeg er dritfornøyd som vanlig. Deilig å ikke ha ettervekst igjen, herregud. Det er så rart å være hos frisøren nå, fordi det er så mye vasking hele tiden. De gjør jo ikke noe annet enn å sprite og sprite og sprite, og de kan bare bruke to frisør, eller sånn, vaskestoler når man skal vaske håret, fordi at det skal være 1 meters mellomrom. Og alle vasker seg med antibak, og de spriter speil og stol og everything. Jeg er dritfornøyd. Kjempedeilig å ha fresht hår igjen. Nå så skal jeg spise litt, fordi jeg er fette sulten. Men nå skal jeg hjem lage meg litt mat. Klokka har jo blitt 3 eller noe sånt. Jeg vet om en middagsrett som jeg vil ha, men jeg vet ikke om det er litt for tidlig å spise middag. Eller om jeg skal... Jeg går rett forbi en barnehage. Det var veldig koselig at det var Malene som fiksa håret mitt igjen. Det er jo hun som driver og eier hele sjappa. Og hun er jo egentlig busy, busy, busy woman. Shorts of the day. Greia var det at når jeg kom hjem så spiste jeg litt mat.
Og så så jeg på litt serie, og så gikk jeg og la meg og sov i 2 timer. Så våkna jeg sånn, jeg var 7:30 eller noe, og så var jeg kjempefjern i en halvtime, og det blir jeg når jeg får sånn skikkelig god søvn. Og hvertfall sånn, hvis jeg sovner midt på dagen, og den søvnen skikkelig bra, så er det sånn her, det føles ut som jeg driting når jeg våkner, sikkert flere som kan kjenne seg igjen i det. Nå driver jeg og redigerer på spørsmålsrunden, dere har allerede sett den videoen. Og klokka 12 i natt, altså 1. mai, så har Fredrik bursdag, og vi skal overraske han i morgen. På døra og si gratulerer på dagen. Så det blir veldig hyggelig. Det gleder jeg meg til. Jeg har fått sendt de fakturaene jeg skal. Og nå handler det egentlig bare om at jeg må bli ferdig med den her før jeg drar i morgen. Jeg er så trøtt. Altså, jeg har så problemer med å sove for tiden, dere. Altså, jeg er sånn, jeg kan liksom ikke sovne før klokka, si jeg sovner klokka 4 da, så kan jeg våkne klokka 8, og jeg er nødvendigvis ikke uthvilt, men jeg får ikke til å sove mer. Og hver eneste natt så sover jeg sammenhengende, mindre enn sånn 3 timer, fordi jeg våkner hele tiden. Og jeg har prøvd flere metoder, sånn legge vekk data, ikke sovne til serie, ikke sovne til ASMR, lese bok, høre på musikk en time før jeg, men det er ingenting som funker. Jeg våkner hele tiden, så jeg vet ikke om jeg bare sover veldig lett for tiden, og jeg skjønner ikke, fordi jeg har alltid vært en person som har sovet tungt. Ok, men vi snakkes i neste video, dere. Love you guys. Så jeg smører meg inn med Carmex. Skal jeg legge meg. Vi snakkes i neste video, dere. God natt.